Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag for igjen så tilbake med en helt ny video. Som dere sikkert kan se her i bakgrunnen, så har jeg en liten room tour slash setup video. Så det første egentlig du ser når du kommer på rommet mitt, det er basically klær med det, genser og skjorta litt sånn, etter fullt av skoene der. Så ser du også setupet mitt her, veldig heftig setup, veldig tett setup. På andre veggen så ser du også TV-en min med litt kurga og hvor jeg klær med det, så er selve setupet ut her. Et veldig, veldig kult og veldig hardt jobbende setup, hvor jeg har en skjerm til venstre her nå. Her er Astro Affer Deadset, har også et Rocket Rios MK tastatur med to høytalere som jeg bruker ganske ofte, som dere ser jeg på nå. Så kan jeg også bak der, så dere har en kjøttledning, en kabel her som jeg kan klikke på der og skru på den, og så skru på stuelysen seg som er rett over skjermen her nå. Har også en mus her som er Rocket Tayon, og så er iPad min, Gabriel mine, en skjerm her til høyre, ladere, til både iPad, iPhone og kamera. Så har du også PC-en min, den hvite buksen her. Så har du senga mi. Så har du også capsa mine her. Det har jeg med. Så har du et bilde av meg hvor jeg var kjempeliten, og min lille hund, min første hund. Og også et lite bilde av meg på politimotorsykkel. Og så kommer selv PC-en min her med litt kamera og litt rot under der, og vekker dere med under der. Så ja, det er egentlig basically setupet mitt. Spesifikasjonene på det på PC-en, det ligger i beskrivelsen. Så da må jeg si tusen takk for å se på videoen her. Q&A-en kommer snarere som mulig. Så snakkes vi. Ok, ha det bra.